Drammen Sacred Music Festival but in Nidroplevese for Aleos. This is a dream come true and it's going to be with us forever. Thank you. Dette har vært en stor opplevelse, en velsignelse for oss. Vi har fått mer enn vi trodde vi skulle få. Det møte mellom mennesker, det møte med åndelighet I dyp forstand som knytter oss sammen. In these last 2-3 days, we've been working on this in mandala and seeing many people being spiritually inspired. Especially when I saw some kids being very impressed and sitting around the mandala was for me the best thing with this mandala. Making sun mandala is one of the biggest achievements for us. Det har vært en fantastisk festival, men jeg tror det som har gjort størst inntrykk på meg, og det som har vært helt utrolig, at det så mange forskjellige som har vært med å lage festivalen, og hatt med seg, det gjelder både artister, det gjelder publikum, som har kommet og hatt et veldig sterkt ønske om å være med og bidra og lage disse dagene. Dette har vært en festival som har satt søkelys både på kultur og religion. Og det har kommet folk fra hele verden til Drammen. Det kler Drammen veldig godt å ha denne typen festival, så det håper jeg blir en tradisjon. Peace.